Nå skal vi spise frokost, eller lunsj. Det skulle egentlig bli frokost, men det blir lunsj. Ja, vi kom litt sent ut i dag, men ja. Sånn er det bare. Det var for å prøve å fikse en video som vi krev av, men... Vi ser om vi får det til senere. Ja, vi håper det, men ja. Okay, da ses vi. Oi. Da spiser vi frokost. Mm, endelig. Ja. Sent frokost i dag. Er det godt med kaffe? Å, nydelig. Jeg elsker kaffe om morgenen. Hvordan var det i New York? Eller er det i New York? Det er siste dagen. Ja, jeg synes det er helt konge i New York, jeg også. Jeg har koset meg veldig. Jeg har litt vondt i anklene, det har gått litt mye. Ja, men det er så kjedelig at vi skal snart hjem. Ja, det er litt kjedelig. Skulle ønske vi kunne vært her mye lenger. Ja, men vi har fått med oss ganske mye da. Ja. Oi, det er servering til og med. Mm. Det ser godt ut da. Ja. Det er godt jeg også skal da. Sånn, Simen? Ja. Ja. Har vi spist frokost, har vi ikke det? Ja, vi vet det. Var det deilig, eller? Veldig deilig frokost. Mm. Det var veldig godt. Ja. Men... Hva skal vi for noe nå? Nei, nå skal vi på et boksmuseum som heter Madame Tussauds. Det er et veldig kult museum som vi skal kose oss på. Det blir bra, men ja. I dag har vi ikke noe vi skal rekke, så vi kan bare slappe av og kose oss så mye vi vil. Så det blir bra. Så tror vi har en plan for kvelden, har vi ikke det? Ja, vi skal på toppen av Rockefeller Center. Top of the rock. Skal vi ta bild, eller selfie med en selfie-stang, så det blir bra. Det blir bra.
Jagge fine. Send mer penger. Og skikkelig kul M&M-butikk i dag. Det var det. Men den er ganske kul ennå. Ja. Det er også mange farger å velge. Vi aner ikke hvilken farge vi skal velge. Da er vi på Faro Café i New York. Times Square. Trulig, altså. Veldig bra. Hva synes du, Simon? Ryker! Vet ikke om dere ser det, men det ryker av kloakken. Nå må vi bare ha litt grann dessert. Vi fant en Ben & Jerry's bort her. Det er utrolig godt, ser det ut som. Så jeg gleder meg til å smake, og det renner snart over, og det, jeg tror jeg må spise. Dette er Rockefeller Center. Det er 260 meter høyt, og det ble bygd i 1930. Det er ganske god utsikt fra toppen av... Takk for i dag, veldig høyt. Ja. Da sier vi takk for i dag. Vi har hatt en utrolig fin ferie, og vi har koset oss veldig. Ja, så jeg tror vi har gjort det vi kan gjøre i New York. Det har vi. Ja. Skulle ønske ikke at vi må reise hjem så tidlig. Eller tidlig? Vi har vært der en uke, men jeg har ikke ankler til å gå med her. Jeg har gått og gått og gått og gått og gått. Jeg har nesten så jeg har stjert rullestolen din et par ganger, Simon. Ja. Ja. Sånn er det. Vi har spist mye hyggelig mat. Og hyggelig og god og deilig. Rar mat. Ja, rar mat. For ja. Å si det sånn, det er veldig rar mat. Ja, vi har smakt på mye forskjellig. Skikkelig amerikansk, det har vi. Men ja. Da ses vi i morgen. Vi ses i morgen til frokost. Hei, hei. Da ses vi.